this game. Yep. Det er Super Mario Soa. Kommer tilbake til dyrehagen. Vi er dyr, og vi er dyr. Du har pels, jeg har pels for øvrig, men yeah. Du har lenger pels. Jeg er mer apen. Hva var det for noe? Du wall jump. Kom igjen. Sånn, ja. Det var liksom bare stengt dem inn her og der. Ja. Clever. Vel. Sånn, ja. Der, ja. Hmm. Nå skjønte jeg zoo-konseptet. Jeg tenkte ikke over at det var zoo, jeg glemte litt. Men... Det var litt... jeg vet ikke. Du kan jo gå under i det. Kjedelig da. Kjedelig. Men... Du rør inn her da. Kanskje jeg skal gjennom det til litt? Nei, jeg tror ikke det. Jeg tror ikke det, men jeg er så clever den gjengen her. Jeg vet ikke hvordan gjengen er en gang, men den gjengen her er ikke så clever. Sorry gjeng, hvis dere er norsk. Hvis dere er engelsk, så gir jeg faen. Thanks for the visit. Ja, vær så god. Mm. Det var bedre enn i Tyskland. Stemmer, hvilken episode var det pratet om det? Åh, jeg har ikke peiling. Tysk dyrehage, den er overfor. Hette episodene? Ja, ok, men da er det lett for folk å finne. Hvis dere lurer på hva som er dyrehage. Tysk Games, tysk dyrehage. That's it. Så, Sveva, ja. Har du noe vakkert å si til Sveva? Italian bitch. Ikke skriv det. Neida. Jeg skal totalt ikke skrive det, Rasmus. Jeg lover deg. Vi elsker deg, Sveva. Call me, bub. Faen nå. Shit. Du er jo helt ute og kjøler. Jeg er jo ganske forkjølet, da. Jeg og Steffen var ute og gikk i stedet år siden. Det ble litt noe bedre. Det tror jeg ikke på. At dere var ute og gikk. Hvorfor ikke? Jeg vet ikke. Det var bare de ordene som kom. Sånn. Hva skal du gjøre? Noe. Og så stikkordet her er zoo. Herregud. Star har du noe? Jeg må det for å kommentere. Ok. Ikke noe mer. Nei, stopp da, men dere don't move tulle. Hvis det er en don't move også. Åh. 1, 2, please, minus. Det kan stå don't move på japansk, eller hva det nå skulle være. Hakika. Ja, det er japansk han var. Jup, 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 jup. Nei. Du. Pap. Nødvendig. Jeg er bokstavlig talt verst. Nice. På alle mulige måter, så jeg er helt shit, jeg er helt utrolig shit. Jeg innrømmer det, jeg vedgår det, og... Wow, det så ut som om jeg var drettet ut. Men det var shaket litt før det kom, jeg skjønner. Oi. Halla, dude. Går det bra inn her? Firepower! Nå kan det bare pippe, jo. Fireflower gives me firepower! Oi. Wow, det var litt fancy. Flygende firepower. Her er behov for den der litt annet sted. Prøv å jump inn i det topprøret her. Ok, hold on. Yep, it worked. Ok. Er det kun for å få liv og sånn? Det er ekstra, det er kun sånne ekstra ting. Det er ganske altså, fett at de har sånne ting da. Det var jo en... Oi da. Det var jo allerede en fuckload med one-ups her, nå er jeg bare fiendene tilbake. Ja. Hvor kom han fra? Unnskyld meg, her skjedde det. Han var jo ikke der i sted. Se der,
Han blir bæsjet ut. Se på det her. Du kan... Der. Har du prøvd å fære ned i det røret her da? Jeg vet ikke. Men det var ingenting. Nei. Du bare breakdance. Hvis du hopper på han nå og hopper... Ja, ok. Du må jo selvfølgelig fucke opp på den sykeste måten jeg får da. Vi prøver den en gang til vi. Let's try this one more time. Du, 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 du. Hvor var den der kliste fireplanten? Fireplante. Du er veldig sånn slippery med Mario her. Altså ikke du som er bare du, men sånn alle. Du som er alle. Ups. Kan du ikke hoppe på den første? Nei, men du kan gjøre sånn. Clever. Because fuck this shit. Ah, oh, nice. Du, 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 du. What the fuck is going on? Du, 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 du. You're... I don't know. Du, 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 du. Neither do I. Du, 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 du. Nei, okay. Ok, ja. Ja, det sånn frossende harsjplanter. Nice. Det kan være vanlige planter, ja. Men jeg bare går for harsjplanter, i og med at det allerede er shrooms inne i bildet. For alle dager. Wow. Nei, du, det er ikke sånn med. Hey, wow, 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 den der kunne du hatt. Ja, okay. Ja, ja, ok. Hvis du... Ja. Skal vi prøve? Du må. Skal vi prøve? Wow! Hei og hå. Det. Hvorfor det? Snart er skatten vår. Oi, shit, hva? Oi. Wow! Checkpoint! Oh, nice. Lært. Det er en god følelse, er det ikke? Det er ganske ting. Jeg liker at den mounta det skrått, da. Ja, ja, ja. Du kan liksom putte den vinkelen du vil. Det er ganske nice. Se! Nå starter du på checkpointen. Kult ikke det, da. Ja, derfor har jeg bare runnet som en gud der, for å bare... Se hva som skjer. Yeah, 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 yeah. Ja, det var den, ja. Det var den gangen. Slippery asshole, fuck. Ja. Det er det, Mario. Det er det. Jeg snakker om det. Du-du-du-du-du-du. Oh, sweet. Clever. Hva var det for noe? Nei, du, det må du ikke spørre meg om. Jeg kalte deg clever, og så... Wow, wow! Den der formerte seg. They did. Oi, sånn. Han er så glatt. Klistrer litt superlim under sålene, det gidder jeg ikke. Det er for dumt. I don't bother. Shit. Let the rat bit in it. Nei, tror jeg. Okay. Det er jo en sleazy jam. G-C-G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 
Men du husker når vi spilte Banjo Nuts & Bolts? Så det var snakket. Ja, jeg tror det var første runden vi spilte. Første session vi spilte. What you snack about ja, during that session? Ja, for da nevnte jeg at... Fordi da jobbet jeg fortsatt på statsarkivet. Og da ser jeg også at det var så chill å bare sette seg ned i lunsjen og spise og se på Twin Sea Gamers. Se på seg selv. Selv digging. Og så hører jeg fra... Det er så gen... Fucking... Åh, nei, nå springer jeg bare. Så hører jeg fra Ottar her at han gjør det samme på jobb. Nice. I Latvia. La fuck. Han bor i Latvia og jobber der. Jeg tror det var Latvia. Estland? Nei, Estland var det kanskje. Estonia. Ja, Estland tror jeg da. Halla. Ja. Så hvis du fer på YouTube-statistikken og ser noen views fra Estland, så er det Ottar. Sweet. Han er norsk, bare den bor i... Shout out til Ottar. Ottar! Pi-pi-pi-pi-pi! Nope. Oi. Hæ? Nei, jeg er så ufattelig shit. Du er virkelig ikke med, da, Rødmus. Ottar, sorry. Hæ? Jeg må beklage til min største fan. Hva er det, du må beklage til Ottar? Min var jo Lothar sitt der og bare, jeg kikker på deg fordi du er teit. Nei, han kikker på fordi at det er så sinnssykt bra underholdning, gutta. Nice.
Det er godt å høre. Han synes det. Det er sånn plutselig så bare... Du faen, Petter! Altså så plutselig så bare... Nå fikk jeg nok, ass! Ja, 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 jeg hørte. Plutselig så bare åpnet jeg Facebook-chatten, ikke sant? Og så bare ser jeg han som skriver etter andre, bare sånn... Fy faen i helvete, bla bla bla. Jeg bare sånn, hva faen er det du sier for da? Så bare, å, det er sitat av deg når du spilte Sonic. Jeg bare, å, ok. Jeg husker jo ikke det jeg da. Jeg husker jo ikke ting jeg sa. Åja, de fer... Det... Petter da. Vet du fått meg en da? Nei. Ikke heller. Jeg faktisk ikke. Å, oh, no. Det er ikke noe bedre i Mario enn det, altså. Ja. Nei, jeg skjønner. Nå har jeg jo ikke spilt i dag heller, men egentlig, så er jeg helt sånn... Oi, oi, oi. Sånn. Mamma mia. Bare spring. Det var den der. Så bare pass på den kissen som skjønner der, så får du den. Så er vi good. Så hopper helvete. Fuck! Ja, nice. Sweet. Jeg skulle visst ha med meg en sånn. Ja, det kan du... Åh, slutt. Slutt. Jeg trenger ikke deg... Slutt! Jeg trenger ikke deg nå! Fy faen. Åh, my god. Damn, boy. Åh, nei. Åh, yes. Åh. Yes! Kan vi beste av oss mennesker? Ok, it's party time! Ok, it's party time! It's a me! It's a me. It's a me, Erasmus. Ok, vi må... Ok, en kommentar og en bane til, og så har vi den med deg, tror jeg. Det var fun. Du, for øvrig... du hadde jo sånn masse baner som du ville at jeg skulle prøve. Er det noen av dem som er mer egnet til å prøve? Siden jeg har egentlig bare turnet til de forslagene her. Ja, jeg vet. Vi kan gå tilbake og se. Ok. Så ikke Tower of Terror eller Super Bell Hill? Nei. Super Bell Hill. Var ikke det en fin ting? Cat version. Kanskje det er sykt. Se kommentarene. Kiss, kiss, kiss. Kills. Det er kiss. Kiss, kiss, kills. Den neste siste assen er ikke neste den heller. Ja vel. Kiss, kiss, kills da. Ja. Men go back. Nei, vent, hva kan du gjøre? Everyone gets a taste. Nei, men hva gjorde du nå da? Get a taste, og så går vi tilbake. Hva var det? Det var sånn skjedd. Ja, jeg styrer. Ja, det er litt det. Ja, ok, greit. Men, ja, ok. Jeg skal finne en annen til. Men greit. Skal finne en annen til. Men jo, ja, ok. Skal du si noe? Men... Dang! Ok. Det er ikke rage-filled at all. Nei, men... Vær så god, Rasmus. Mm. Så er det en japse som man lager. Snap, gå. Ok. Oi. Du er totally ikke fucked nå, Rasmus. Tror meg, jeg har prøvd. It doesn't work. Det er greia, den er ikke sånn super vanskelig, den er bare veldig irriterende. Jeg har klart den forresten. Bare så du vet at du... Du kan ikke gi deg noe. Oh! Oh! Nice! Nå klarer jeg det. Nå klarer jeg det, Smiths. Nå klarer jeg det. Nå klarer jeg det. Seriously? Jeg klarer ikke å snakke. Jeg trodde virkelig det er sånn, og nå har du skjønt det, nå klarer du det, og så bare, nope. Det var slutten. Sånn, ja. Ja, men jeg bruker jo ikke D-paden nå, vet du. Nei, nå må du bruke den. Der, ja! Det var ikke så vanskelig. Var det vel, lille dyst? Ja. Var det du tenkt, var det? Hva er det der? Prøv den. Hva er det? Prøv den. Don't press anything again. Men hvordan trykker man på ingenting to ganger nå? Godt spørsmål. Halla! Ja, ja. Har du en hjelm på hodet nå?
What? Shit, kanskje den stemmen hans. Ja, vi ferdig. I'm number one! Ho-ho. Vi tar en T og bare ser hva det og så runder vi av. Vi tar... Ikke den. Bowser's 100 meter. Den hørtes kort og grei ut da. Goomba Patrol 3. Ja, vi prøver da. Ja. Sjekk hva som the deal. Well, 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 well. Shit, jeg glemte av at vi kunne ta en sånn kul knappekombinasjon, så kunne vi få scanlines og sånn. Det på ovnen din, det blir generelt overalt. Når du velger en bane. Så kan du på en måte gjøre sånn greie. Da, fuck, hva du vil med meg nå, liksom, hva skal det her gå til? Oh, ja. Trykk på den, og så bare ramler den ned, og så kuler den. Hvis du holder nedover og slipp, så ferdig rett ned. Det var jo... ja. Burde kanskje gått an å tenke litt lenger enn det. Så hvis du holder nedover og slipper den knappen, så hamner den. Ja, jeg vet at det var det jeg gjorde, men det funket ikke på den branchen her, tydeligvis. Åja, ok. Hva er det nå? Jeg vet ikke hvordan det fungerer, altså. Wow. Jeg vet ikke hva du gjorde der heller. Herregud. Ja. Det var dumt. Ja, det var ganske dumt. Hei, det var legendarisk dumt. Du bare slipper ned og bare hopper etter. Jeg tror det var bakke der, ja. Beautiful, beautiful. Kan jeg ikke bare... Dø. Det var en rar bane. Det var det. Det minner meg litt om Donkey Kong. Jep, veldig faktisk. Men det finnes jo Donkey Kong Sprite, så hvorfor hvorfor brukte den ikke det? Sånn ja. Og jeg skal klatre, ja selvfølgelig. Må klatre over knappen. Ja, Gud, kom igjen. Der! Og hvis du nå lar være å ta dem, så... Ja, ja. Og det 100 meter. Tydeligvis. Vel. Ja. Nei, det var... Ja, det var... Ja. Ja. Bare for å være litt veltalende. Det var vel det. Det var vel det, Rasmus. Det var vel det.